Jeg er sterk og betydningsfull. Jeg er sterk og betydningsfull. Jeg betyr noe. Jeg betyr noe. Jeg er god nok som jeg er. Jeg er god nok som jeg er. Og hei, der var du også, ja. Hjertelig velkommen. Bare hold øynene lukket, dere. Jeg snakker til seeren. Hjertelig velkommen til Bobla, et fritt spillerom der alt er lov, hvor vi tar for oss de siste snakkelsene fra TV-verdenen og sånn. Føles det bra? Ja, er vi healed? Trenger litt meditasjoner i livet. Ja, ikke sant? Bra. Du er når du mjust, det ser ut som du holder på å sovne. Jeg sovner, jeg. Ja, det er fint det. To svært aktuelle gjester har entret studio i dag. Danby fra spillet og Love Island Oda. Blir riktig å kalle deg det nå? Ja, det blir vel det. Hjertelig velkommen. Tusen takk. Hvordan har dere det? Vi har det fint. Jeg håper ikke jeg blir han spillet Danby, men det er litt sånn vanskelig å ikke bli det. Akkurat nå skal jeg leve fint med det, altså. Det sier seg selv at du er spillet Danby. Ja, det er blitt sånn. Oda, TikToker, iskaffeentusiast og artist? Artist er vi nok ferdig med, men det andre, ja. Ja, er vi egentlig det? Du vet at Oda er med i en gruppe som heter Baddies. Var? Nei, og du er ferdig med det? Ja, jeg er ganske ferdig med det, men det var gøy så lenge det varte da. Ta oss gjennom det. Hva skjer egentlig med Baddies nå? Dere var tre, og så ble dere to. Er dere en igjen nå? Ikke for min del. Så det er ikke deg? Det er i så fall Annie Isabella? Ja, jeg tror ikke hun holder på alene, altså. Nei. Men nei, vi er i hvert fall ikke to lenger. Jeg har på en måte lagt det litt på hylla, og hun har gjort det samme hun også. Så, men det var en kul periode og masse morsomme opplevelser som jeg tar med meg videre. Men jeg tror ikke musikk var helt for meg. De hadde på seg røde dresser og hvite masker. Jeg liker egentlig når bandene tar tilbake litt det der at man har litt profil estetisk også. Jeg synes det blir for mange tilfeldigheter. Jeg digger for eksempel når UG kommer på Spellemannprisen og har på seg ser ut som Teletubbies, liksom. Eller at de ser ut som en gruppe, da. Ja. Uten at det blir helt ensynkt, liksom, men at de eier litt det å være et boyband. Jeg er ikke overrasket over at du setter pris på litt estetisk stil. Du er jo Norges best kledde mann. Calvin Klein-sokker, hvis du ikke får med deg det kameraet der, så er det ikke tilfeldig. Alt er altså lagt til rette her for at Danby skal bli årets best kledde mann 2025, da. Hvem var det som ble det i år? Nei, jeg vet ikke, men jeg ble nominert med ganske mange menn som jeg tenkte at det her er jo ikke nære å bli nominert med disse folka. Hvorfor ikke? Fordi de klær seg dårlig? Ja, det var, altså jeg ble, for Costume Awards, er det en joke, eller det var sånn 30 nominerte menn eller noe sånt, og i hvert fall halvparten av dem, jeg skal ikke nevne navn, men de ville ikke være nominert med oss. Du vil ikke nevne navn? Nei. Danby, redaktør, fotballtrener og president i Norges Anti-Woke-forbund. Helt riktig. Ja, er det greit oppsummert det? Ja. Blir du krenket av noe? Nei, jeg blir ganske sjeldent krenket, så jeg kommer ikke på noe i hvert fall, som kunne ha krenket meg. Tror du jeg kunne sagt noe som du hadde blitt krenket av? Nei, men jeg er jo veldig glad i å ta liksom angrep, og helst på hel volley, da. Ja, setter liksom, grise. Så når folk prøver seg, så ser jeg på det som en anledning. Jeg ser ikke på det som noe ille i det hele tatt. Nei, så hvis jeg hadde kalt deg en støgg faen? Ja, det gjør meg ingenting. Det er bra jeg ikke kan kalle deg en støgg faen. Jeg ville ikke falt meg inn den. Hva er den mest kontroversielle meningen du sitter på, som du mottar mest motstand på? Nei, altså, jeg er jo veldig for ytringsfrihet, og jeg mener at det er ganske lite kontroversielt. Men når du er for ytringsfrihet, så trenger du ikke å forsvare liksom, folk som er innenfor liksom, the common sense, eller innenfor liksom, det trygge sentrum. Mm. Det er jo alltid liksom, koranbrennere, de som mener at det ikke finnes flere kjønn, ikke sant? De som står der og kjemper mot det som er liksom, opplyst og vedtatt. Ja. Så du blir jo alltid kontroversiell av å være for ytringsfrihet, ikke sant? Fordi du alltid kommer til å kjempe for retten til folk som mener ting som folk synes er i grenseland, da. Ja. Men jeg pleier jo å si at det er veldig rart at liksom, nå er det rart å mener at det finnes bare to kjønn, og det er en kontroversiell mening jeg har. Ja, fordi det er fler, ifølge andre mennesker. Noen mener det er syv, men det har altså vært tverrkulturell enighet siden tidenes morgen om at det finnes to kjønn, og så plutselig er det blitt kontroversielt. Da. Ja. Hvor mange kjønn finnes det, Oda Rikheim? Det
det tør jeg ikke å svare på. Nei, nettopp. Nettopp. Jeg har allerede blitt cancelled nok ganger, kjenner jeg. Ja, du vet at Oda hadde nettopp en episode her hvor hun holdt på å bli cancellert. Da må du ringe meg. Gjerne. Hva var det som skjedde? Ja, ta oss gjennom. Hva skjedde her, Oda? Jeg kan ta det på hurtigtassen. Jeg var i Thailand med familien min, og jeg er veldig glad i å lage litt sånn content med faren min. Så vi dro på et marked og skulle teste durian, som da er en frukt i Asia som lukter så vondt at det er ulovlig å ta med seg inn på blant annet hoteller og offentlig transport, fordi den lukter altså så fælt. Altså, du får faktisk store bøter hvis du tar den med inn på hotellet. Det står sånn skilt overalt. Så vi satt oss ned på et marked og testet denne frukten som luktet helt forferdelig etter min mening. Prøvde den, spyttet den ut. Jeg sa vel æsj og ikke prøv dette her og smaker helt forferdelig og alt det der. Brakk meg litt, og det skapte ganske sterke reaksjoner, for å si det mildt. Hvorfor? Nei, fordi de mente at det var respektløst at jeg satt på et marked og spyttet ut deres nasjonalfrukt, og at jeg sa æsj, og at det er liksom rasistisk mot det landet, da. At jeg liksom spytter ut deres nasjonalfrukt, og så ble jeg sånn, det er ikke en nasjonal rett engang. Det er en frukt som tilfeldigvis vokser på et tre. Ja, og som attpåtil er forbudt å ta med seg inn fordi at de stinker. Ja, og det er sånn, altså lokalbefolkningen gir jo durian til turister for at de skal ha det gøy selv med at de spytter ut og brekker seg, liksom. Det er content, denne frukten her. Ja, det høres ut som veldig bra innhold, ja. Men, men hva gjorde du med det? Det er jo det som er viktig, ikke sant? Altså, med kritikken du fikk, da. Ja, det er det, fordi kanselleringskultur får kun fotfeste når man gir etter for den, ikke sant? Fordi hvis du alltid svarer eller nekter å legge deg på rygg, så er det den eneste medisinen mot kanselleringskultur, da. Ja, jeg prøvde liksom å forsvare meg selv, da. Fordi jeg hadde jo i et par uker tidligere gått rundt i Thailand og skrytt så mye av både maten og kulturen, fordi maten i Thailand er jo kjempegod. Og så prøvde jeg en ting som jeg ikke likte, og da var jeg liksom diskriminerende og rasistisk, og det går ikke an liksom å oppføre seg sånn. Sånn der, da. Det var vel brekningen og sånn folk reagerte mest ja, på. Og så ble jeg sånn, hvis noen hadde kommet til Norge og brukket seg av brunost eller rakfisk, så hadde ikke jeg blitt diskriminert eller rasist. Krenket. Ja, liksom sånn. Jeg hadde sagt, vet du hva, greit liksom. Det er jo helt lov til å ikke like det. Men så reagerte folk på sånn, ja, du kunne bare sagt, nei, dette her var ikke for meg. Og ferdig, liksom. Ja, nei, dritteit. Den der må du bare eie. De får skjerpe seg, de som fremmer en sånn kritikk. Altså. Jeg lagde en video, da. Hvor du forklarte det? Nei, jeg sa liksom at beklager til de som føler seg krenket, og det var ikke meningen å spytte ut en frukt jeg ikke likte. Liksom. Ja. Og beklager, jeg burde ikke laget en video av at jeg sa æsj. Hva synes du om måten hun gjorde dette på? Nei, jeg mener jo at man ikke skal beklage det, men jeg hørte en sånn litt sånn ironi der. Den likte jeg. Jeg er sorry for at jeg spytte ut noe jeg ikke likte. Ja. For det må man spise, liksom. Mm. Og jeg tror den videoen da fikk en del folk til å innse hvor teit det var. Ja, men var den litt ironisk? Eller? Nei, du beklaget. Ja, det var ironisk her, ja. Men kjempebra. Det er sånn det skal svare. Over til noe annet. Hele Norge ser jo på spillet. Jeg regner med at du er blant dem, Oda, så du vet hvordan Danby gjør det. Men Danby, har du sett Oda Rikheim i Love Island? Nei, jeg må beklage, altså. Jeg har ikke det. Det går helt fint. Vil du fortelle litt om hvordan det gikk? Å, Gud, må jeg? Ja, du må faktisk det. Ja, fortell. Nei, altså, det gikk jo ikke sånn veldig bra, da. Nei, det gjorde ikke det. Jeg var jo ikke der mer enn 3-4 dager. Fordi, ja, jeg ble jo ikke valgt, da. Jeg vet ikke om du har sett det konseptet før. Litt sympati her nå. Nå er det nesten en arm rundt der, og litt mer følelser, Danby, som jeg etterlyser fra deg. Sånn, nei, altså, det... hvordan skal jeg starte, da? Nei, så det er jo et konsept at du må på en måte bli valgt av en gutt, da. For å, hva skal jeg si, komme videre i programmet. Eller, det er ikke et spill, sånn sett. Men ja, så kom jeg inn midt i programmet, hvor folk allerede hadde etablert relasjoner med hverandre. Så skulle jeg på en måte komme som sånn utfordrer, da. Og så fikk jeg en veldig god tone med noen, trodde jeg, da. Men endte med at han valgte en som var en god venninne av meg der inne. Ja, kort fortalt så ble jeg sendt hjem etter 3 dager.
Men du har jo et dårlig utgangspunkt da, ja, hvis du kommer inn midt i. Det er nettopp det, så det er veldig vanskelig å skulle utvikle en bedre relasjon med noen på tre dager enn noen har gjort på tre uker. Ja, ja, og hvis det ikke klaffer, så klaffer du ikke, ikke sant? Det må jo ikke være en match, og da er det snakkast og bye-bye da, til Gran Canaria. Absolutt. Det går fint det, du har landet etter det, du er over skuffelsen. Ja, ja, jeg er over skuffelsen, ja. Men hvordan er det å stå der og rakrygga skolerett og bare bli fortalt at det var ingen av gutta som valgte deg, du må hjem? Du vet at jeg ikke står så veldig rakrygga der. Nei, du har tatt et litt oppgjør med egne holdninger rundt dette. Ja, jeg kunne jo sitte sånn her nå også da, men det håper jeg dere hadde sagt ifra til meg. Ja, og det var veldig opptatt av at du skulle ha god holdning nå, fordi du var så skuffet over hvordan holdningen din var på TV. Mm. Ja, ok. Merker men, ikke du det når du ser deg selv på TV fra alle vinkler? Jo, jo, jo. Sånn, er det sånn jeg ser ja, ja, det, liksom? Ja, ja, ja. Jeg visste ikke at jeg hadde tics. Har du tics? Ja, nei, altså, det ser jo sånn ut på spillet. Ja, ja. Men, ja, tenkte du det? Nei. Men jeg tror han mente rakrygget litt sånn i overført betydning da. Jeg vet, men jeg måtte bare... Ja, ja, bra du tok den. Ja. Og så sitter vi også på informasjon om at dette vet nok ikke du eller Danby, men at i Love Island nå, så har de spilt inn, kan du fortelle litt om det, tre finaler? Ja, det er jo tre par som står i finalen, og i alle andre land så blir jo Love Island sendt direkte, sånn at folket kan være med å bestemme liksom, skjebnen til de som er i villaen. Men det er jo ikke i Norge da. De skal jo kjøre sin egen greie, så de har på en måte en gruppe som bestemmer ja, hva som skjer i villaen og sånn da. Men så de tre parene som sto igjen da, de vet ikke selv hvem som vinner, fordi det skal folket bestemme sånn tre uker etter jeg har kommet hjem. Mm. Men så de har spilt i tre scenarier. Ja. Ja, ja, par 1, ei, vi vant Love Island! Ja, ja, ja. Par 2, ei, vi vant Love Island! Mm. Par 3, ei, vi vant Love Island! Og så spiller de av hvis par 2 ender opp med å vinne. Folket bestemmer, du og jeg, vi kan inn og stemme når du går på TV, ikke sant? Det vil jeg tro. Og så blir det da par 2, kjør inn, spillefilm, wreck, disse vinner. Rare saker. Ja, det er det man kaller for filmtriks, vel? Og, foregår det? Ja, det er ganske, ja, og det foregår ganske mye, altså. Dere vil se også av, altså, jeg synes det er litt sånn skamløst. Det er for eksempel i spillet også, hvor når de teaser til neste episode, da, så viser det seg at det klippet bare var en ironisk uttalelse. Men så bruker, ikke sant? Så det er jo å rekonstruere setninger, ikke sant? Ja. Og jeg har skrevet bachelor om reality, så jeg vet veldig godt at reality bare må regnes som underholdning. Men som journalist så reiser jo alle nakkehårene seg, ikke sant? Det er jo ikke... For eksempel så, i noen av trailerne så sier sånn, Martha sier sånn, ja, det kommer til å bite han i ræva. Ja. Og så klippes det om meg, men hun sier det om Herman, og det kommer frem i serien nå. Så til og med, det er så skamløst at de liksom er ikke redde for at publikum til og med skal se det. Nei, men det er så vanskelig å få med seg. Vet du, du som er så investert klarer å skjønne det, mens vi som har sett traileren med Martha for 2 måneder siden klarer jo ikke å komme med det, ikke sant? Og så når Vidar sier sånn der, hvis du fortsetter å spille skittent, dolk meg i ryggen. Ja. Det er bare å glede seg til episode 8 og se hva slags kontekst det egentlig blir sett sagt i da. Skuespill, acting. Ja, det er bare fullstendig det motsatte av hva det fremstilles som. Danby, du var jo lenge spilleren som fikk mest oppmerksomhet for dine metoder inne på spillet. Men den siste uken så er det Ida Elise Brokk som har fått mest tyn for noe utradisjonelle valg som hun tok der inne. Tidligere en uke her så var hun jo ute i P2 og fortalte at hun får hets som citat, går rett på privatperson om hvor mye de misliker og hater meg, og hun sier hun opplever det som kjempeubehagelig og sårende. Hva tenker du om det Ida går gjennom nå, Danby? Nei, jeg står med henne mot liksom hat og hets fordi at det baserer seg på feil ting. Når det er sagt, så er det ganske forskjell på hvordan hun spiller da. Og jeg og ganske mange flere liksom hare, slue, sleipe, kyniske valg inne på spillet enn det hun gjør. Men hun får mye, mye mer tyn for det. Hvorfor det, tror du? Noen peker på kjønn. Jeg tror kanskje det er en litt enkel forklaring. Men det andre er at jeg har veldig tydelig forankring for hvorfor jeg gjør ting. Jeg forklarer meg kanskje bedre da, og tydeligere for hvorfor jeg gjør ting i synken. Og det kan jo hende at hun har forklart seg like godt, men at jeg ikke kommer med. Men jeg synes også det er et ganske interessant fenomen, fordi at publikum blir altså så sur på henne for å stemme på noen når alle sa de skulle stemme blankt. Men da jeg stemte på noen da alle sa de skulle stemme blankt, så synes alle jeg var fet. Så det... Utenfor så kan det jo fremstå som at dine valg er kalkulerte og rasjonelle, mens hennes er spontane og følelsesladde. Mm. Kan det være en... Ja, det er jo egentlig vesensforskjellen på henne og meg sånn taktisk inne på spillet. Men hvorfor det sistnevnte vekker så mye mer hat, det er jo
egentlig litt beklagelig kanskje, og jeg velger Ida som venn altså, over ja. Alle de som sprer hat om henne på Jodel anonymt. Hvor mye dritt skal man tåle som reality-deltaker? Dere har jo valgt dette selv. Ja, det var det da. Man skal jo tåle ganske mye. Det skal man. Så jeg tror de som sitter og skriver hat kanskje ikke tenker på at det faktisk er en ekte person. Nei, det er helt de riktig. Skriver til da. Fordi, de ser de 78 likes de får på den kommentaren. Ja, og det tenker liksom, shit, nå er dritkul liksom. Mm. Så føler jeg kanskje etter hvert også at det kan bli en trend å hate på en spesifikk person hvis det er kult i en periode da. Hvis man da slenger seg på, så får man sikkert litt oppmerksomhet eller liksom, fordi det er kult da. Og det er også ganske skremmende, egentlig. Ja. Mm. Tror dere at de som jeg sitter her i uke inn og uke ut og prater om netthets, det har blitt sånn, tror dere at de som vurderer å melde seg på reality i 2004 bare må innstille seg på å tåle at det kommer til å komme dritt, at det er faktisk en del av pakka? Eller er det mulig å få slutt på det greiene her? Det tviler jeg på. Altså det, ja, hvis man får en ting, så hvis man får litt oppmerksomhet, da, så følger det også med masse hat fra nettroll eller... ja, kanskje folk som er sjalu da, så blir alltid hat. En annen som har mottatt litt hets i diverse kommentarfelt etter en ny, ganske fersk reality-opptreden, det er deg, det er Oda Rikheim. Du la jo ut en liten TikTok av dette, hvor det går i å plukke opp noen av kommentarene. Faen, du er fæl å se på. Æsj, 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 du er ekkel og flaut for en mislykket person du er. Ja. Det er ikke de verste jeg har fått heller. Det er ikke det? Du tok ikke med de verste? Nei, jeg tror dagen etterpå så fikk jeg en sånn kommentar som var sånn, hvis jeg ser deg på gata, så burde du løpe. Ja, såpass, ja. Ja, det er jo en trussel. Ja, og jeg var sånn... Hvorfor skrev du det, Danby? Ja, var det deg? Nei, det er mye hate, men jeg føler av en eller annen grunn at jeg er en person som folk elsker å hate på. Ja. Ja. Hvorfor det? Hater du henne, Danby? Jeg har veldig godt inntrykk av deg. Takk, det er hyggelig. Og, folk er så stygge, altså. Det er jo ikke rom for det her. Det er helt ugreit. Ja. Og det er så anti-intellektuelt å holde på sånn. Men dessverre, så, jeg tror ikke vi får det bort. Altså. Nei. Vi gjør ikke det. Kanskje hvis vi starter med at du tar et litt oppgjør med Odas sterkeste kritiker i kamera, så kan vi starte der. Da må du snakke til mange. Hvis jeg ser deg på gata, så burde du løpe. Det er veldig bra. Det går ikke noe bedre. Jeg bare tuller. Nei, men altså, vi må bare gjøre det ukult, altså, og holde på sånn. Og det er jo ikke noe fett. Han bare tuller. Oda, en som ikke ble så glad for å se deg inne på Love Island, det var din flørt, eller elsker, eller hva man enn skal kalle han, Kevin Lauren. Han la inn en liten kommentar der på en av videoene dine. Synes ikke det var så hyggelig å se? Nei. Hva skrev han? Han skrev et knust hjerte og en leise emoji. Hva har du å si til det? Nei, jeg tror han kommer til å tyle meg. Jeg må bare prate litt med han om det. Hva er status mellom dere nå? Nei, vi altså, er jo venner. Jeg hadde jo ikke dratt på Love Island hvis det hadde vært noe mer enn det. Nei. Så Kevin er jo en av de fineste menneskene jeg vet om, så jeg håper han tilgir meg. Du har jo måttet finne deg og sitte og se på han holde på også i 71 grader nord. Ja, det er det. Der. Ikke sant? Så jeg føler vi er skuls der. Ja, nå er han faktisk aktivert igjen. Vi skal se på en liten snutt. På fotballbanen er jeg basically Norges Ronaldo. Men dette her er jo ikke akkurat fotball, da. Det er andre baller. Men jeg skal klare dette her, altså. Ah, hjertestans. Ah, sorry. Hvert en lang dag. Håper man kan fange noen av disse damene her også med dem. Det er mye bæris her. Unnskyld meg. Han fikk hjertestans og tok på høyre bryst. Hva er det du har gjort? Nei, det var det da. Herregud, han er så søt. Han leter fortsatt etter noen baddies han kan baddie med. Blir du sjalu når du ser dette? Nei, altså, vi har jo hatt denne praten her mange ganger. Han er veldig sånn på at han skal ha... ja, tre baddies på en måte. Men at jeg alltid er nummer én. Ja. Men det går ikke jeg med på. Er du fortsatt nummer én? Det vet jeg jo ikke nå lenger. Nei. Men jeg håper jo det. Du unner deg noen flere baddies? Nei. Det er ikke monogamt det grenner jeg holder på med. Nei, altså, vi har jo ikke... det er jo ikke noe greie vi holder på med nå, da. Men, Et lite PR-stunt, si. Nei. Nei, det har ikke vært det. PR-stunt, det har vært real, kjære seere. Vi skal videre. Før vi fortsetter reality-praten, har dere noen skjulte talenter, Oda? Ja. Hva da? Nei, jeg har jo vært på juniorlandslag i turen, da, så jeg kan litt turning. Går bra.
Danby, du trenger ikke å svare. Vi kan la beina dine tale for deg. Yo, DJ Danby, you ready? Yes! All right. Du vil ikke se på dette? Ja, jeg har sett på dette før. Jeg har en norgesmesterskapstittel i street dance. Har du det? Mm. Og danset med Lady Gaga. Med henne? Ja. Yes. Og kontekst? I, nei, hun var i Oslo og hadde på, da var det et tidspunkt ikke med seg dansere på turné, og da var det vår gruppe som danset med henne på scenen. Men da jeg var 13, 14, 15, 16 år, så danset jeg på høyt nivå. Men, ja, hvorfor slutta du og begynte med kjedelig journalistikk i stedet? Jo, fordi at jeg måtte gjøre noe med hårsveisen min. Ja. To ord om den sveisen der, eller? Den var litt emo, eller? Ja, det var skrella på siden der, ikke sant? Ja, det kan være. Det er det jo nesten litt fortsatt. Men du kunne vist et finere klipp enn det, synes jeg. Ja, det finnes flere der ute. Denne plukket jeg fra din YouTube-kanal. Ja, den må jeg kanskje rydde. Du trenger ikke det. Det er flere ting å ta. Hvis du vil se mer YouTube-dans av Danby Choi, så finnes det. Du vet what to do. Du er jo åpenbart for god for Skal vi danse. Du kan røre med på det når vi ser det her. Beklager. Du er, det renner inn med forespørsler om dagen, men jeg skal vente litt, tenker jeg. Gjør du det? Hva er det mest interessante? Nei, ingenting. Ikke noe, ingenting som er mer interessant enn noe annet akkurat nå. Men Skal vi danse er blant annet en av dem. Kan du sende den forespørselen videre til meg? Ja, det kan jeg godt. Jeg har ikke tid, men Oda Rikheim er klar for å entre parketten. Send 3 til 23400. Jeg tror vi går videre til et ansikt vi kommer til å huske en god stund. Danby Choi. Skal jeg si... Nå har jeg sagt Danby hele tiden. Ja, det er faktisk Danby, men jeg må bare leve med at... Jeg, ikke for å skryte, men jeg har nevnt en Karpe-låt. Det går altså så bra, de det har jeg hørt. Hvordan synger de Danby, den låta? De sier et eller annet sånn at alle skal opp og frem som en dresskledd Danby Choi. Men jeg har jo alltid vært rettet på folk og sagt sånn, nei, Danby, ikke Danby. Ja. Men etter at de sa det, så måtte jeg bare nesten bytte navn. Altså, nå er det Danby? Ja, eller det er i hvert fall begge deler. Det er helt håpløst å rette opp alle, liksom. Hvis Karpe sier at du heter Danby, så heter du Danby. Ja, det Danby det blir i hvert fall etablert, ikke sant? Ja. Og det blir en håpløs krig å drive og rette på. Og for en ære, da. Rett en takk til Karpe for at de har gitt deg den... Jo, men takk, Chirag og Magdi. Bros, gutta mine. Boom! Du er ikke Kevin Lauren, du? Nei, jeg er ikke det. Jeg må slutte å prøve også, faktisk. Men, vi skal til øyeblikket. Danby, hva skjer oppe i hodet ditt akkurat her? Jeg er jo stresset da, som faen, og det... Jeg sa vel det i synken at det er som om nå kommer 6 ekstra da opp, og de har snakket sammen. Ja. Det er veldig vondt det vi ser der, at dere skal hilse og late som dere er glad for å se henne. Det er veldig sånn ta og føle på stemning. Ingen vet helt hvor de skal sette seg. Er det high five eller klem? Hvordan opplevde du det der du satt? Nei, jeg er jo egentlig bare... Nei, jeg er jo i sjokk da. Men samtidig er jeg liksom sur for at liksom sånn... Ok, nå har vi brukt så jævlig mye penger og energi på å få disse menneskene ut av spillet. Og så skal de komme opp igjen. Mm. Hvor går veien videre for spillet nå? Hvordan skal det... Jeg kan ikke se for meg at dere skal klare å toppe det øyeblikket der. Det er jo noe av det beste vi har sett innen norsk TV de siste årene. Akkurat det øyeblikket der. Ja, men hele spilleproduksjonen snakker om et annet øyeblikk som er mulig årets TV-øyeblikk på Gullruten, altså. Og det, oi, det er påmeldt. Det kommer. Du skal til Gullruten i mai, Fredrik Dan. Hent noen ruter. Det kan være. Oda.
Vi skal tilbake til Gran Canaria. Det tikker mot leggetid. Jo, men nå skal vi bare snakke. Dette er fredelige saker, altså. For når dere skal sove inne på Love Island, dere er trøtte og slitne etter en lang dag, ikke sant? Lukker øya, lyset går av, og så skjer det her. Lukker øynene, og så hører du sinnssyke smattelyder. Ikke bare fra venstre, ikke bare fra høyre, men fra alle kanter. Dette kan jo ikke være lett å sovne til. Nei, det er jo ikke det man vil høre når man skal sove. Liksom sånn smasking fra alle kanter når du skal, når du på en måte typ ligger 30 centimeter typ fra neste seng. Fryktelig spesielt. Ja, men jeg er jo veldig glad for at vi skrev noe på en kontrakt om at det ikke er lov til å ha sex da, inne på det fellesområdet. Er det ikke det? Nei, fordi sånn, hvis jeg skulle ha ligget der, altså, typ sperret inne, omringet av folk som driver og ligger sammen, liksom, da tror jeg virkelig at jeg hadde blitt fysisk skadet. Ja, for den, denne lyden er jo akseptabel, ikke sant? Den er, men hvis du skal ha den her, ikke sant? Nei, vet du hva? Tung pumping fra seng 3, 4 og 5. Da begynner vi å snakke et nivå som ikke ligner grisen. Altså. Så det er jo fint at den kontrakten der kom på plass. Da. Jeg er veldig takknemlig for den. Fordi jeg tror ikke jeg hadde vært med hvis det hadde vært lov. Nei, jeg er helt enig. Det høres helt ille ut. Jeg synes det der så ganske ille ut. Ja, det blir traumatisert for livet. Liksom. Skal være omringet av folk som driver og har action ved siden av deg. Liksom. Skjedde dette i spillet også, Danby? Det var ikke aktivitet i sengene. Jo, altså, Vidar hadde en del sånn drømmer og mareritt og sånt, men det var heldigvis ikke smaskelyder, fordi to lå i en seng og ja, klinte. Danby, vi må få oppklart en ting. Ok. Spill snutt. Var du sjalu på meg når jeg sto på det bildet med de to tingene du liker best i verden og fikk så mye presse? Nei, jeg husker at jeg tenkte at faen, nå er dere ille ute. Hva er de to tingene du liker best i verden? Jeg lurer på hva hun mener. Du vet ikke. Du må jo spørre henne om akkurat hva hun snakker om der da. Men hun peker jo på... Dette er jo da åpenbart bildet av hun peker, og Sofie Elise. Jeg tror hun peker på posen hun holdt og på Sofie Elise. At det liksom er de to tingene jeg liker best i verden. Ja, hun indikerer jo det at de to tingene du liker best i verden, det er Sofie Elise og pose med ukjent hvitt innhold. Ja, men det er jo åpenbart tull da. Ja, men er det det du liker best i verden? Nei. Nei, hva er det da? Ja? De to tingene jeg liker best i verden er ytringsfrihet og demokrati. Det er vakkert, ass. Nå ble jeg litt hard. men jeg er jo liksom sånn, men jeg har jo alltid vært rusliberal, ikke sant? Så... alt det hun gjør i denne episoden der er jo å sette det veldig på spissen og liksom nærmest liksom hvorfor. Hun sier at den posen med angivelig rus inni da er det beste jeg liker i verden, og at pedofili er det jeg liker best i verden og sånn, så det er jo kødd. Men hun gjør det på en morsom måte. Null sannhet i det. Nei, altså det er jo, altså det som er morsomt med satire er jo at det er nesten sant. Ja, man kan fantasere litt, bruke fantasien. Nettopp. Fantastisk. Men jeg har jo vært åpen i mange intervjuer jeg, om at jeg har brukt rus før, og at jeg ikke oppfordrer noen til å ruse seg. Jeg har jo også vitterlig sagt, og mange ganger. Så det er ingen hemmelighet. Nei. Frank Løke er på vei til Mount Everest for andre gang. Denne gangen uten ekstra oksygentilførsel. Han har målet om å gjøre det som første nordmann. Og det gjør han på Frank Løke-vis ved å arrangere en avslutningsfest der familiemedlemmene hans putter post-it-lapper på eiendelene de ønsker å arve dersom han dør på ekspedisjonen. Det er jo en forholdsvis høy dødsrate på disse turene. Jeg lurer på om Frank Kjær har meldt om noen og 20%. Litt galgenhumor der. Har dere troa på at Frank Løke klarer dette? Det er ikke mange som har gjort det før han. Håper det for hans del og familien hans del. Danby, hva tror du om prosjektet? Han har blitt advart av flere om å ikke gjøre dette. Men han gjør det for andre gang. Ja, men denne gangen skal han ikke ha ekstra oksygentilførsel. Han skal bare traske opp der uten å ha en sånn maske å puste inn i. Ja, jeg får håpe det går bra. Men jeg synes det der var litt... Altså, det er sikkert i en kontekst som var morsomt og sånt, men... Ja, ja. Ganske grusomt hvis han dauer på den turen. Ja. Og så er de liksom... Ja, jeg mente de post-it-lappene. Ja. Ja, hvis han har en familie, så er han har barn. Det er jo litt egoistisk å ta den risken, da. På direkten på veien her, så fikk vi den sjokkerende nyheten om at Morten Ramm, han gir seg som komiker. Hvilke tanker gjør dere om det?
Jeg er ikke med på premisset, jeg tipper han tuller. Det tror jeg kødd, ikke sant? Ja, ja. Fyren er jo gjennomsyret av ironi. Men var det ikke 1. april for noen dager siden? Jo, noen dager siden da, så sånn sett så er han for sent ute til det. Ja. Han vil bare ikke ha titlen komiker lenger. Han vil fortsette å jøgle, men bare ikke være komiker. Det er som at du skal si, jeg vil være på spillet, men jeg vil ikke at dere skal kalle meg reality-deltaker. Ja, litt, og det gir mening at, men hva er det han vil være, liksom gründer i stedet? Han er jo det også. Ja, men komiker er jo en herlig titel. Hva, ja, er det han, hva er det han vil ha i stedet? Følger dere Morten Ramm på Instagram? Og ser dere han legger ut der? Det er lettis, ass. Mm. Veldig bra Instagram-profil. Frykter du at det er slutten på disse videoene nå? Han skulle jo fortsette å jøgle. Han skulle jo fortsette å jøgle. Jeg har spurt han. Og fått svar. For det er jo nå mange der hjemme som jeg vil tro er bekymret for at man aldri får se han traskende rundt i gatene med den alt for trange, støgge jakka si på lenger. Til det så har Morten Ramm å si. Jeg skal kødde masse, jeg. Kommer bare rolig fra siden. Kan ikke ha titel komiker. Komiker, ikke noe mer. Så han gjør det jo på sin måte. Det er altså ikke slutten for humor-content. Han vil bare ikke bli kalt humorist, komiker. Og kanskje han vil bli kalt humorist, bare ikke komiker. Jeg skulle ønske han forklarte liksom motivet bak det. Ja. Altså, hadde det vært sånn at komiker var liksom... eller hvis alle hele tiden, hva er det? Kanskje alle forventer at han skal være morsom, eller at forventer at han skal ha mer shows, eller noe sånt da. Ja. Kanskje det er det. Ja, ja, fordi at det er jo sånn når du sier ikke lenger artist da, mm, når du har lagt det fra deg på en måte. Ja. Kanskje det. Eller influencer da. Influencere vil ikke bli kalt influencere. Kanskje det er en ny trend nå at komikere ikke vil bli kalt komikere. Mm. Ok. Synd, Morten, men fint at vi fortsatt kan ha deg i livet nå. Vi er glad i deg. Det skal du vite. Til slutt så vil jeg at vi skal gjennomføre en øvelse som jeg lærte i Gift ved første blikk. Med mål om at vi mennesker skal komme dypere i kontakt med et annet menneske. Dere skal rett og slett bare ta og se hverandre inn i øynene. Ja, ikke sant? Noe som, ja, noe som i seg selv, ifølge Bianca Schmidt, kan være litt intenst og litt kleint. Gjør det da. Hvorfor gjør det ikke? Sånn, ja, fint. Hold den. Er det bare det vi skal? Nei, så bare pust med magen. Og se om dere kan finne en ro i å gjøre det. Jeg klarer ikke. Nei, det er ganske ubehagelig. Jeg får alltid høre hvor mye jeg suger på øyekontakt. Så skal dere nå svare på. Hva er det du føler nå? Hva er det du føler nå? Det her synes jeg rett og slett var litt sånn påtvunget. Hva føler du nå, Danby? Nei, det er litt ubehagelig å måtte det. Fordi det føles litt sånn det er litt frekt også. Og stirre. Ja. Det er litt creepy, liksom. Det er litt, litt rart at de måtte gjøre det også, og forandre disse partnerene. De synes det var klein kjær, åpenbart. Ja. Johannes Klemp. Eksen din, Nora, og denne kjæresten hans, kona, blir jo riktig å si. Det var bare en øvelse på tampen der. Det var fint at dere fant hverandre i dette. Tusen takk for at dere kom til Bobla i dag. Takk for meg. Takk for meg. Noen siste ord i kamera, Danby. Stemtrig.